Hei. Ja, du er jo snart i 40-årskrisa. Hva tenker du om det? Er jeg det? Det har jeg ikke gått opp for meg nå, men... Nei? Ja, det er ikke så lenge til det nå. Nei, det er ikke det, men jeg tror det går bra, ja. Ja. Hvordan har du tenkt å tilbringe dagen, da? Det tror jeg skal tilbringe her ved julevarslet med laget. Ja. Vi skal kose oss. Så koselig. Når startet du å spille håndball? Jeg tror jeg var 8-9 år eller noe sånt. 8-9? Ja. Lenge, da? Det blir det. Ja. Har du holdt deg noenlunde skadefri, da, de ja, årene du har holdt på? Faktisk. Mange på det. Du har det? Ja, det har så bra. Ja, takk.